Hvis du kunne bestemt din egen lønn, hva hadde den vært på da? Slik begynner Rødts nestleder Marie Sneve Rasmussen en video partiet la ut på sine Facebook-sider i juli. Det er ganske få i Norge som har den muligheten, men politikere har det. Og det har faktisk Rasmussen helt rett i. Våre folkevalgte på Stortinget står fritt til å bestemme sin egen lønn og lønna til regjeringen. En vekst i politikerlønningene som i praksis blir større enn det som vanlige folk får. De siste to årene så har de hatt lønnsfrys, men nå åpnes det igjen for å se på en økning. Så hva tjener de egentlig? Og har de, som Lysbakken sier, hatt en heftigere lønnsvekst enn oss andre? Det er Stortinget som bestemmer hvor mye politikere skal tjene. Det betyr i teorien at de bestemmer sin egen lønn. Og de baserer den lønna på et forslag fra en kommisjon. Lønnskommisjonen består av tre medlemmer som foreslår hvor mye stortingsrepresentanter og regjeringsmedlemmer skal tjene. De sender sitt forslag til Stortinget som stemmer over sin egen lønn. Og på Stortinget så har de bestemt at de skal tjene langt mer enn en gjennomsnittlig velger. Stortingsrepresentanter og statsråder tjente i 2020 henholdsvis 65 og 138% mer enn snittet i Norge. Og mest tjente Erna Solberg. Hun hadde nesten tre ganger så høy lønn som deg og meg i snitt. Men politikerne har ikke hatt en heftigere prosentvis lønnsøkning enn folk flest. I hvert fall ikke hvis vi ser på tallene siden 2000. Der snittnordmannen de siste 20 årene har hatt en lønnsøkning på 113%, kan stortingsrepresentantene skilte med 93%, statsråder med 100% og statsministeren med 102%. Dog har lønnsøkningen i kroner og øre vært større for representantene våre. Der vanlige folk tjener ca. 315 000 mer nå enn i 2000, tjener Erna over 850 000 kroner mer enn Bondevik og Stoltenberg gjorde i 2000. Og ikke langt bak ligger stortingspolitikerne og ministerne våre med en lønnsvekst på henholdsvis ca. 470 000 kroner og 705 000 kroner. Faktum er dermed at den prosentvise lønnsøkningen er lavere for toppolitikerne enn den er for deg og meg. Men hvis vi ser på kroner og øre, så har våre folkevalgte rikspolitikere en langt større lønnsøkning enn det du og jeg i snitt har. Men da vi har stillingsvern, overtidsbetalt og ikke minst feriepenger, så har toppolitikerne ingen av disse rettighetene. I tillegg så kan de få sparken hvert fjerde år.